siste, den Nina. Ja, hei, du, det Espen her fra P3. Ja. Jeg har kommet til kostyme nå. Kostyme? Ja. Du, jeg bare lurer på om dere kan gjøre meg en tjeneste for at jeg, vi skal lage en sånn, litt sånn telefonsketsj. Jeg bare, hvis jeg ringer deg tilbake om et halvt minutt, at når du tar av røret, bare kan si at det hos statsministerens kontor. Jeg får se. Ja, du skal ikke mer til enn det. Ja. Ja, da ringer jeg tilbake om noen få sekunder. Greit, ja. Fin, hei. Hei. Statsministerens kontor? Og jeg trodde du hadde kommet til kostymene nå. Det kostymene, ja. Og så ikke statsministerens kontor? Nei. Jeg prøver å ringe igjen, ja. Mm, hei. Hei. Kostymeavdelingen? Åja, har jeg kommet til kostymeavdelingen, ja? Ja. Jeg trodde at noen skulle være noen som skulle si at det var statsministerens kontor. Ja. Hvor hun henne, da? Nei, det er statsministerens kontor det her, du skjønner du. Akkurat. Ja, skal jeg ringe en gang til, da? Ja, ringe en gang til. Ok. Statsministerens kontor, god dag. Ja, jeg trodde jeg kom til, jeg skulle til kostymen. Kostyme? Ja. Ok, da, du er på siste igjen, ja. Men du sa statsministerens kontor. Ja, fikk beskjed, skjønner du, av noen her at du skulle svare det. Ok, ja, nei, men det er greit, ja. Greit, ja, hei. Siste, det er Nina. Nei, men du skulle jo si at det var statsministerens kontor. Ja, men nå har det vært flere andre som har ringt, skjønner du, i mellomtiden. Det har ikke tid, skjønner du. Ok. Det blir litt rot, for nå var det stakkars en dame som ble helt forvirret her. Ja. Så, men jeg har ikke tid, skjønner du, for jeg driver med noe som haster. Ja, vel, jeg får prøve noe annet, da. Så du får heller prøve et annet sted, beklager. Ja, takk for hjelp. Ja, hei. Statsministerens kontor. Ja, hei, jeg heter Espen Thoresen her. Jeg har holdt på med en sånn telefonsketsj, så jeg bare lurer på. Jeg ringer opp om 2 minutter, og da bare lurer jeg på om du kan bare si at det hos kostymen. Nei, sånn tull kan vi ikke drive på med her. Ha det bra. Nei.